kan jeg by damene på lunsj. Tusen takk. Kan man spise? Ja. Mener du det? Ja. Der sto hun i det hvite lin og hilste meg god kveld. Hun var så ven, hun var så fin, så frisk som blod på fjell. Jeg slo min arm om hennes liv, og hun ble rød og blek. Jeg kalte henne for min viv. Jeg er nok blitt en mer og mer større klisjé på en gammelmanns dyrker. Her står jeg som på ny beskjelt. Så svalt er nå mitt blod. Snakker riksmål. Jeg sier Oslo, i stedet for Oslo, som er det hånende byens navn. Øde Spildo Nerdrum er kunstner og sønn av den kjente maleren Odd Nerdrum. Ødes berømte far har gjennom flere tiår hatt stor suksess med sine malerier, og kunsten hans har provosert og skapt debatt. I tenårene lagde Øde kunstfilmer om sin far, og nå har han gått i hans fotspor og selv blitt en klassisk maler. Jeg vet ikke hva vanlige fedre gjør. Jeg er vant til en far som dukker opp om morgenen og har et kjempestort filosofisk problem han må løse. Eller har et bilde som plager ham, fordi det er uferdig. Jeg har funnet ut at byen er ikke lenger det den var. Byen er ikke et kultursentrum lenger. Byen er bare et sted som man reiser til for å gå på bar. Hvis du snakker med en osloboer, så er det jo ingen som drar på konserthuset. Ingen som drar på Nasjonalmuseet. Jeg tror det var litt av en... A glimpse of a smile before that I maybe that's something that you could bring in again. Øde er en del av en liten gruppe kunstnere kalt Memorosa. De er håndplukket av Odd Nerdrum til å føre hans kunstneriske arv videre. Egentlig så det ut til at ingen av min fars barn skulle male. Og jeg er et veldig logisk menneske. Så det var en dag hvor jeg bare stod opp og så tenkte jeg kan godt lære meg å like dette. Og da tok jeg penselen og begynte, og siden har jeg vært dypt avhengig. Norge er et sånt potetfolk som har funnet litt olje. Det finnes jo ingen adel her, for eksempel. Jeg kjenner ikke så mange såkalt vanlige mennesker. A4-livet har jeg ikke noe imot, men det kan bli veldig trist å være en slags gjødsel for samtiden hele livet sitt, og så gå av med pensjon. Og så at det blir til gjødsel igjen. Drar dere på ferier, for eksempel? Nei, vi drar ikke på ferier. Ferier er for underklassen, det lærte jeg veldig til. Det er i hvert fall veldig slitsomt. Ja. På en måte så har jeg vært med på gamle typen ferie, nemlig dansesreiser. Hvor man reiser til en annen kultur for å lære. Og i min barndom så hadde jeg et par dansesturer, henholdsvis til Venedig og Aten. Denne reisen til Farmen er jo på en måte litt ferie. Det er jo ganske udannet, egentlig, å dra på dette som jeg gjør. Men jeg forsøker å gjøre det beste ut av det og innføre litt dannelse. Så kommer de andre deltakerne, så er det blod overalt. Men det kunne bare liksom, kunne man ikke bare skjært struten dette her, over? Dette her, det kan skrampe bare sånn at du er klar. Ja, det vet jeg. Litt, sånn at du ikke tror at jeg driver med tortur. Dette er en veldig god kniv. Var det det? Ja, jeg blør litt selv. Bra. Og jeg skjærte det der? Ja, bitt litt. Var det bra? Ja, det gjorde jeg.